Hjertelig velkommen til FN-dagen live her på Elevkanalen i samarbeid med FN-sambandet. I denne sendingen skal vi møte tre norske partiledere. Vi skal til New York og møte to som representerer barn og unge i FN. Og så får vi besøk her i studio av lederen i Natur og Ungdom og FNs øverste representant i Norge når vi stiller spørsmålet «Trenger vi egentlig FN?». Men gjestelisten vår, Shana, den stopper ikke der. Oh no! Vi er nemlig så heldige å ha besøk her i studio av en prisbelønnet avistegner. Han heter Egil Nyhus. Trenger vi egentlig FN? Det skal han prøve å tegne et svar på. Jeg er veldig nysgjerrig på å se det resultatet. Jeg kan love deg, du kommer til å se mer av tegningen til Egil i løpet av neste halvtime. Ja, jeg kjenner jeg gleder meg til å se hva Egil får fram. Det vi forhåpentligvis også kan love dere er god stemning her fra studio. Vi har nemlig med oss et fantastisk publikum! Klasse 9E fra Fagerborg skole i Oslo er med oss. Er vi bare klare til å sette i gang, eller? Ja! Ja, da gjør vi det. Trenger vi egentlig FN i 2022? Ja, det gjør vi. Det er jo, de har jo viktige formål, som bærekraftsmål og sånne ting. FN er viktig for at alle land skal ha en plass å møtes og diskutere. Trenger vi egentlig FN? Det tror jeg vi trenger mer enn noensinne. I det minste så kan de møtes, selv om de ikke kan gjøre noe mer enn å møtes og snakke sammen. Vi trenger FN fordi FN gjør at alle land kan møtes og diskutere for å unngå krig og konflikt. Kjære alle sammen, i år markerer vi FN-dagen i urolige tider. Putins krig i Ukraina har ført til at millioner av mennesker er på flukt. Enda flere drives inn i fattigdom og matmangel. Samtidig vet vi at klimaendringene ikke har tatt pause. For å møte alle disse store utfordringene i verden, ja, så må vi samarbeide. Og FN er en av de aller beste arenaene for samarbeid. Noen ganger føler man at ikke FN er handlekraftig nok. Og prosessen i FN kan ta ganske lang tid. Men FN og det internasjonale samarbeidet er veldig viktig for et lite land som Norge. Og derfor må vi støtte opp om FN. Ja, fra tidligere statsminister Erna Solberg til avistegner og illustratør Egil Nyhus. Velkommen hit. Tusen takk. Du, er du enig med Erna her om at vi trenger FN? Klart vi trenger FN. Vi må snakke sammen. Så, ja. Men du, Egil, du har vært avistegner i over 30 år. Ja, jeg har holdt på kjempelenge. Ja, men hva vil det egentlig si å være avistegner? Avistegner, det betyr at jeg lager en tegning av det som skjer i nyhetene. En enkel, et nyhetsbilde, kan du si, hva som skjer. Ja, og etter å ha vært avistegner i over 30 år, så har det blitt en del tegninger, regner jeg med. Du har med en av de tegningene hit. Kan ikke du vise oss den, Egil, og fortelle oss litt hva du har tenkt her? Jo, det passer bra. Her har du en avistegning, den er faktisk 10 år gammel. Det viser jo selvfølgelig kanskje et norsk barn, som før var født med ski på beina, mens nå må man ha nettilkobling. Ikke sant? Rett og slett. Og du nevnte at den var 10 år gammel. Er den litt sånn, går det an å si at avistegninger har gått ut på dato? Ja, den har gått ut litt. For hvem er det som kobler seg opp med en sånn ledning? Det er trådløst, så i dag burde jeg heller ha gjort noe helt annet. Kanskje tegnet liksom noe sånt, jeg vet ikke. Nei, det vet jeg ikke. Ja, ikke sant? Tegner du på originalen nå, eller? Nei, vet du hva? Dette var en kopi. Ok, godt å vite. Men det enkleste er ofte det beste, hører man jo. Gjelder det i avistegning også, eller? Klart det gjelder. Altså det enkle, det er ikke bare det beste, men det er det tydeligste. Rett og slett. Det tydeligste. Kort og greit. Ja. Men du, Egil, din jobb her i dag er jo å forklare hvordan verden hadde sett ut uten FN. Neste halvtimen skal du klare å ha tegnet deg fram for det svaret, forhåpentligvis. Ja. Men hva er det som går gjennom hodet ditt når du vet at det er din oppgave her i dag? Altså, det første er jo selvfølgelig at FN, det er en organisasjon for at noen skal kunne samarbeide
och prata sammen. Det är liksom nummer en. Och höra vad andra menar. Så det måste ju bli något runt det antagligen. Har du någon helt konkret tanke på hur det ska se ut? Alltså det ja, så ska, ja, jag tror nog det. Vi ser att det måste vara något med att du två stycken så som prövar att få kontakt på ett annat vis. Ja. Jag tror att jag slett bara är nött till att si att du ska sätta i gang. Jeg skal få lov til å vise deg bort til avistegnerstolen vår litt lenger bort i studio her, og mens Egil gjør det, så kan jo jeg være ærlig med dere der hjemme og si at jeg personlig synes FN kan være et ganske stort tema. Jeg vet ikke med deg, men kanskje tar du deg selv noen ganger i å tenke Hva er egentlig FN? Jeg gjør i hvert fall det, og da er det veldig fint for meg å ha Shana rett ved siden av meg her. Hun står klar ved tavla til å forklare oss. Shana, en gang for alle, hva er FN? Hva er det de gjør for noe? Det er jo litt viktig å forstå på en måte helt sånn grunnleggende greia med FN, tenker jeg. Når vi nå skal feire FN-dagen og markere viktigheten av FN. Så jeg liker å tenke på det som et klasserom. Så det ligner ikke så mye på dere, men altså det er en klasse med mange forskjellige hyggelige typer i. Så hvis vi nå tenker sånn, hvem av disse synes vi burde bestemme? Burde det være de med høyest hår som bestemmer? Eller de med mest penger, med veldig dyre solbriller? Eller burde det være de som har mistet skal vi se, beina? Eller om det var sånn at noen hadde bestemt at alle de minste, eller de som ikke har noen munn, de får bestemme, de får ikke bestemme like mye som de andre. Det hadde jo vært litt urettferdig. Tenker jeg da. Så det er viktig at alle i en klasse blir hørt, og at man har noen klasseregler. Er dere ikke enige i det? At man har noen regler så det ikke bare blir helt fullstendig kaos, at alle bare gjør akkurat det de vil. Sånn er det rett og slett i verden også. At vi kan jo tenke på FN som på en måte et klasserom med 193 elever i, et ekstremt stort klasserom. Men at alle store som små blir hørt, og at det er noen spilleregler som alle må spille til. Jeg vet ikke om det ga mening, Jens. Jo, jeg må egentlig kunne si det. Det ga meg absolutt mening, Shana. Tusen takk for den, hva skal vi si, korte undervisningstimen. Nå skal vi flytte oss til statsministerens kontor i Oslo og høre hva statsminister Jonas Gahr Støre tenker om FN. Dette er noe jeg gleder meg til veldig lenge, så det blir veldig spennende å se hvordan han har det for tiden og stille noen spørsmål. Jeg er ikke sånn veldig nervøs akkurat nå, men jeg tipper jeg kommer til å bli det når det nærmer seg. Hei! Hei, Lars. Da har du mye fine folk. Gratulerer med FN-dagen. Det er en fin dag, 24. oktober. Ja, hvorfor er denne dagen viktig å markere? Det er en dag hvor du kan da oppsummere alt det FN står for, fra veldig enkelt eksempel hva FN gjør ute i land, til de store ideene, hvorfor fikk vi FN? Og jeg mener jo det er viktig 365 dager i året, men den ene dagen er da FNs egen dag. For tema for den sendingen er jo, trenger vi FN? Gå ut fra at ditt korte svar på det spørsmålet er. Det er ja. Altså FN kan ikke løse alle problemer, men det er et redskap vi har, staten i verden, for å jobbe i retning av fred og utvikling. Og så er det masse trusler mot det. Men uten FN så er jeg helt sikker på at verden ville vært et fryktelig mye mer uhyggelig sted. Jeg har jo sett at du var i FN-bygningen i New York på generalforsamling for ikke så veldig lenge siden. Og jeg lurte, hva skjer egentlig i FN under en sånn generalforsamling? Det er ofte generalforsamlingen det minst viktige, det som skjer inne i den store salen, for der kommer alle en fra hvert land og holder ett innlegg. Og jeg har holdt ett innlegg fra Norge, og det er på sånn et kvarter av 20 minutter, hvor du leser opp hva Norge er opptatt av. Men så skjer det masse ting rundt, for at den uka så er det statsminister og presidenter fra hele verden i New York. Så det er det mange sånne sidearrangementer, som vi sier. Jeg var på sidearrangement om klima, om hav. De bildene du så av meg, det var sånn ut og inn av veldig mange møter. Og så har man det som heter bilaterale møter. Det betyr at jeg kan sette meg ned med en statsminister fra et annet land, og få en time eller halvtime med dem. Nå er det jo krig i Ukraina, og det er strømkrise, og
klimakrisen og mange andre internasjonale kriser rundt om i verden. Hvorfor mener du det viktig med internasjonalt samarbeid? Så alle de krisene du nevner der, de jo internasjonale, ikke sant? Det ikke bare ett land. Så man kan begynne andre veien og tenke liksom, tenk om vi ikke hadde FN, hvor fint det hadde vært, da slapp vi det. Men hva skulle vi gjort i stedet? Hva hadde vi hatt da? Og igjen så tenker jeg at FNs, en av de største truslene for FN at man tenker at de skal kunne løse mye mer enn de kan. FN summen av hva vi får til. Så FN ikke noe i seg selv. Det jo landene i verden som kommer sammen. Og da mener jeg at FN blir ikke bedre enn vi gjør det. Men hvordan kan egentlig FN bidra til fred her i verden? FN har jo noe som heter FN-pakten, FNs charter, som en sånn form for ja, grunnlov for FN. Der står det jo hva som skal til for å bruke våpen. Og det to grunner til at du kan bruke militærmakt. Det ene at hvis du skal forsvare deg selv, eller hvis det sikkerhetsrådet som jeg viste til har bestemt at det greit. Så det viktigste jo å unngå krig, altså forebygge det, og at konflikter blir stoppet i tide, at du får til samtaler, og at folk blir hørt, og at liksom vi setter en terskel mot det. Det jo noe av det Norge arbeider for. Da. Da det jo krig i Ukraina og krig i Europa. Så derfor så det jo sikkert ganske mange barn som redde for at det blir krig i Norge. Det noe du har lyst til å si til dem? Jeg ikke redd for at det blir krig i Norge. Fordi jeg ser ikke at det en veldig sterk direkte trussel mot Norge. Selv om vi skal følge nøye med. Vi nabo med Russland, men jeg ser ikke at der oppe så det en trussel mot oss. Men det en litt usikker tid i Europa. Og da den andre grunnen til at jeg heller ikke redd for at det krig i Norge, at vi har sterke venner og allierte. Vi med i NATO. Så det mange andre land, 30 land, som står sammen og sier at vi skal forsvare hverandre. Nå må jeg bare spørre, hvordan var det å møte selveste statsministeren? Det var veldig gøy, men jeg tror vi alle tre var ganske nervøse. Så jeg husker ikke spørsmålene mine. Jeg husker ikke hva jeg sa eller når jeg sa det. Men ja, som sagt, det var veldig gøy og veldig lærerikt. Han svarte veldig, av og til litt for komplisert på spørsmålene, men det var veldig gøy. Ja, det merket jeg. Det var liksom, ja, han kunne prate lenge om det her. Ja. Du sa at du ikke egentlig var så nervøs, men endret det seg da du kom inn? Ja, det jo liksom statsministeren da, så man blir jo automatisk mye mer nervøs. Ja, klarte dere liksom å høre på en måte på han hva han sa, eller tenkte dere bare over hvordan ser det var? Nei, jeg tror vi alle prøvde å høre på hva han sa, men man måtte jo liksom forberede seg på neste spørsmål man skulle stille, og så videre da. Ja. Jeg synes dere greide det kjempebra forresten, altså, ja, og veldig seriøs, og det ga fullstendig mening. Så lurer jeg på, var det noe dere gjerne skulle spurt han om, men som dere ikke fikk spurt om? Egentlig ikke. Jeg synes vi fikk svar på det meste vi skulle, og sånn så svarte litt voksen på noen spørsmål. Men veldig hyggelig type. Veldig kul type. Det tror jeg Jonas blir glad for å høre. Da vet jeg at Johannes sitter klar med en ny gjest. Ja, det stemmer, Shana. Jeg sitter her sammen med en som jobber i FNs utviklingsprogram, Arvin Gadgil. Velkommen hit. Takk. Du, det ble jo nevnt innledningsvis i denne sendingen. Du jo FNs øverste representant i Norge, og da regner jeg med at du kan svare på, jeg vil lyst til at du skal svare på, hvordan det egentlig står til med utviklingen i verden i 2022. Altså, hvor vi på vei hen? Det et kjempegodt spørsmål, og hvis du ser stort på det, så det sånn at vi mennesker har vært på denne jordkloden i noen 100 000 år. Og det har stort sett bare blitt bedre og bedre for de aller fleste. Noen ganger har det gått litt tilbake, men det store bildet at vi har fått det bedre og bedre. Og det fortsatt situasjonen. Men akkurat nå så det noen ting som gjør at noen får det verre. Pandemien, som vi alle kjenner til, har gjort at mange har blitt fattige. Klimakrisen gjør at mange føler seg usikre, og det krig mange steder som gjør at folk blir drevet på flykt. Så det går opp og ned, men det store bildet at vi får det stadig bedre. Men likevel så skjer det ting i det året vi inne i nå som kan gjøre barn og unge redde. Man får det med seg i nyhetene, på sosiale medier. Kan du nevne noen ting med det som skjer i verden nå som bare skikkelig, skikkelig bra? Ja, det så mange vanvittig fine ting som skjer rundt omkring i verden, og det litt lett å glemme kanskje når man ser på nyheter, lett å bli trist og kanskje litt redd til og med. Men i alle fall, for når jeg tenker på dette, så tenker jeg også på nettopp det da, at vi nå høyere,
sunnere, vi går lengre på skolen, og vi lever lengre enn det mennesker noensinne har gjort på planeten vår. Men jeg tenker også på at jeg ser overalt i hele verden at mennesker som opplever urettferdighet ønsker å gjøre noe med det. Og hvis ikke de som har makt gjør noe med det, så går de ut i gaten og krever at det blir gjort noe med. Og så ser jeg også at det mange som bruker masse tid på å finne helt konkrete løsninger på de problemene vi har. For eksempel klimakrisen. Få på plass fornybar energi, få på plass helt ny teknologi for at folk skal slippe å være fattige. Og klimakrisen, ledere i Naturungdom, kommer jo hit litt senere, så vi skal snakke mer om det. Du nevnte å være lengre på skolen. Jeg vil bare høre med publikum i salen. Er dere fornøyd med at vi må nå gå lengre på skole enn det vi måtte før? Nei, ikke sant? Spørsmålet om det er om det går i riktig retning. Men du, nevn noen konkrete eksempler der FNs innsats har gjort en forskjell i positiv retning. Det, altså FN er en veldig stor organisasjon og jobber i veldig mange land. Og jeg kan bare få nevne noen ting da, kanskje. Det blir jo ikke absolutt alt da, men noe av det. Hvert år så er det over 100 000 soldater som reiser ut i verden med en såkalt blå hjelm, samme farge som FN-flagget, og passer på freden. Og det er en veldig viktig oppgave, fordi uten dem så vil det antageligvis vært mye mer krig. Mange i FN jobber også med å rydde bort miner. Miner er små bomber som de som kriger kan grave ned i bakken, og som kan skade barn og voksne på en forferdelig måte. Å få det bort er viktig. Men så jobber vi også med å få barn i skolen, og ikke minst da, vaksine til barn. Nesten halvparten av verdens barn får tilgang på vaksine gjennom FN. Og så passer vi på flyktninger når de trenger å flykte, og gir mat til de som trenger det. Ja, ikke sant? Interessant. Helt kort. Vi nevnte Erna litt tidligere i sendingen, nevnte at noen kanskje mener at FN ikke alltid får til det de burde få til når det virkelig gjelder. Er det noen tanker du gjør deg som går på noe FN kunne gjort annerledes for å få til mer? Helt kort. Jeg mener jo da, litt sånn som statsministeren sier, FN er et resultat av det medlemslandene til FN vil. Altså det alle vi vil. Og så lenge alle vi vil at FN skal gjøre mer, så vil FN få til mer. Akkurat nå så er det nok sånn at vi trenger FN mer enn på lenge. Og da håper jeg også at de aller fleste land gir FN muligheten til å gjøre det. Og så helt kort til slutt, Arvin. Hvis du skulle bare nevne tre ting som FN gjør når de jobber for å få en bedre verden. Hvilke ting er det? Ja, vi jobber altså på landnivå i over 170 land, så gir vi mennesker tilgang på for eksempel skole og helse. Men det er jo også denne møteplassen. Det høres kanskje litt sånn uviktig ut, men det er altså så viktig at vi kan møtes og snakke om disse problemene som finnes i verden, og finne felles løsninger. Og så en siste ting som er viktig. Mange av dere kjenner til FNs klimapanel. FNs klimapanel er en type innsats som FN gjør for at det skal finnes mer kunnskap om de problemene vi har. Fordi med kunnskap så kan vi finne løsninger. Da får det bli siste ord herfra. Fra en engasjert Arvin her oppe hos meg, så lurer jeg på om det er noen engasjerte elever i salen, Shanna. Jeg skulle til å si hallo, fordi jeg vet at det er to som brenner inne med noen spørsmål her til Arvin. Gjennom for eksempel nyhetene så hører vi veldig mye om kriser og ting som kan virke veldig skremmende. Men det må jo være mye bra som skjer også. Det er absolutt mye bra som skjer. Og jeg forstår det at mange blir bekymret når de ser på nyhetene hva som skjer. Men la oss bare huske da at vi som mennesker får det stadig bedre. Og en annen ting vi også må huske er at når vi samarbeider så kan vi finne løsninger. Og det er jo hele poenget med FN. Så jeg tenker at det er viktig å følge med på nyhetene og følge med på hva som skjer. Men så må man også tenke, hva kan jeg gjøre med det? Og da er ofte svaret på det, engasjere seg og samarbeide. Så var det et spørsmål til. Hvorfor er det viktig at vi som er barn og unge har kunnskap om FN og det som skjer i verden? Kjempegodt spørsmål. Jeg tror at noe av det viktigste med det er å forstå at vi er sammen på denne planeten. Og det er noe barn og unge forstår bedre enn de aller fleste. Det at hvis vi slipper ut klimagasser her, så påvirker det liv et helt annet sted i verden. Hvis det er et krig et helt annet sted i verden, så påvirker det oss her. Det er viktig. Og så er det også viktig med kunnskap. Fordi kunnskap er nøkkelen til å være en del av løsningen. Og til sist, det er artig. Det er artig å lære om verden og om FN. Og lære andre kulturer å kjenne, og lære til andre språk, og være nysgjerrig på andre. Og det er igjen viktig, fordi det gir oss en grunn for å kjempe for en mer rettferdig verden. Arvin, jeg er ganske sikker på at vi to kunne holdt praten gående lenge. Du har mye på hjertet, men jeg må rett og slett få lov til å si tusen takk for at du kom hit til oss. Takk for at jeg fikk komme.
Nå skal vi ta turen til USA, nærmere bestemt New York, fordi der venter to ungdomsdelegater som heter Edward og Ada. De på FNs årlige møte for alle de 193 medlemslandene, nemlig FNs generalforsamling. Hei, jeg heter Ada. Og jeg heter Edward, og vi ungdomsdelegater til FNs generalforsamling. Det betyr at vi representerer Norges barn og unge her inne i FN. Det viktig at også barn og unge får sin stemme hørt, for det vi som skal overta denne planeten, og det viktig at vi skaper en verden som rettferdig, fredelig og bærekraftig. Enig. Nå står vi inne i selve generalforsamlingssalen. Sant. Her 193 land representert. Alle har hver sin stol. Og her skjer ganske mange viktige ting. Forrige uke for eksempel så ble det stemt om en resolusjon der man fordømte invasjonen av Ukraina. Og da var det Norge satt i stolen her. Denne måneden så alle FN-landene samlet her i New York for å bestemme saker for hvordan FN skal gå videre og hvordan vi skal skape en mer fredelig verden. Vi så heldige at vi representerer Norge her, sammen med alle de andre medlemslandene. Nå står vi her sammen med Trygve Lie. Han var den første generalsekretæren i FN, og han var nordmann. Yes. Så superkult at dere feirer FN-dagen, og det eneste bare å si. Gratulerer med dagen! Nå står jeg bare kikker over skulderen til Egil, fordi han har allerede kommet ganske langt. Egil, får vi se på tegningen, eller? Klart det. Skal vi se. Her det altså... Oi, ok. Kommunikasjon. Noen som prater sammen. Det vil si, de vil så gjerne prate sammen, men det vanskelig. Ja, det for langt over. Ja, det for langt over, ikke sant? Mm. Og da kan det jo hende, skjønner du, at FN kan kanskje lage en bro, eller noe sånt. Ikke sant? Så de kan møtes da. Det så fint. Så. Det er så tydelig. Men hvordan fikk du den ideen? Var det liksom, falt den bare ned i huet på den måten? Ja, så det er klart. Når man jobber som avistegner, så det jo det at man må ha noen ideer. Mm. Og hvis man ikke har det, så det jo bare å åpne øynene og se. Så får man det der. Så det liksom, samarbeid. Det jo FN det. Høre på hverandre. Ikke sant? Nemlig. Og hvordan på en måte prosessen for deg? Går du bare i gang, bare tegneløs? Ja. Eller du liksom perfeksjonist som tenker at det skal være sånn og sånn og sånn? Veldig fint du spør om det. Men det jo sånn at bare begynn, og det gjelder jo egentlig alt. Tegning, sang, engasjement i det hele tatt. Bare begynn. Og så kommer det sånn, når jeg jobber, så lager jeg mange skisser. Jeg gjør det, altså. Jeg tenker mye. Mm. Og så lager jeg masse. Og så blir det et resultat forhåpentligvis da. Så jeg tenker sånn, avistegnere må jo være veldig gode på å si veldig mye med veldig lite. Altså på veldig lite plass da. Er ikke det vanskelig? Jo, det er klart det er vanskelig. Så du kan si det, eller ja, det å ta vekk ting. Det dreier seg veldig mye om det når jeg lager tegning. Mm. Så synes jeg det litt gøy å tegne litt sånn pent og masse detaljer og skygger og sånn. Mm. Men det viktige å fjerne vekk ting. Ta bort. Og så står man igjen med noe som ganske tydelig da. For da blir det også mye sterkere, som jeg fortalte i sted. Ikke sant? Man skal ikke ville for mye, eller lage for mye fluff, liksom. Men bare skjære igjennom. Ja. Ok, men tusen takk, Egil. Da vet vi i hvert fall sånn cirka hva du tenker om vi trenger FN. Men hva tenker disse? Vi burde ha FN, fordi da det mye mindre sannsynlig at det blir tredje verdenskrig. Og da det mye enklere å få mer kontakt med de andre landene, som at det liksom for eksempel at de ikke skal krige mot de andre landene. Trenger vi FN? Ja, det gjør vi. Hvorfor det? De er med på å opprettholde fred i verden. Jeg synes den viktigste oppgaven FN jobber med, det å forhindre krig. Det å skape fred og hjelpe alle de som rammet av kriger i verden. Det viktig at folk snakker sammen for å løse problem før de blir for stor. Og det gjelder uansett om det uenighet i klasserommet eller mellom land. Vi trenger FN fordi det kan hjelpe land i nød som i krig og trenger penger og mat og vann. Hvorfor trenger vi FN? Det er viktigere nå enn noen gang. Ja, klar og tydelig beskjed fra Tromsø der altså. Hit i studio har jeg nå fått besøk av leder i natur- og
ungdom, Gina Gylve, velkommen. Takk for det. Kjekt å ha deg her. Hvis jeg stiller deg spørsmålet om vi trenger FN I klimakampen, hva svarer du da? Ja, åpenbart. Disse utfordringene globale, og klimaendringene driter jo I landegrenser, ikke sant? Norge har ikke vår egen lille atmosfære vi kan jobbe med. Så vi må samarbeide, vi må snakke sammen, vi må få felles løsninger, sånn at ikke noen land bare kjører på og pumper opp all olje og kull og gass og sånn. Samtidig som det går alt for tregt. Jeg har vært på to klimatoppmøter. Det helt sinnssykt frustrerende å se land bare sitte og stikke kjepper I hjulene for hverandre for å ikke måtte gjøre noe selv. Men jeg tror ikke vi har noe bedre alternativ egentlig. Gina, du har vært leder I Natur og Ungdom I cirka et år, men jeg går ut ifra at miljøengasjementet ditt startet lenge før det. Ja, jeg meldte meg inn I Natur og Ungdom for cirka 9 år siden. Okay. Og for meg startet det, eller var opptatt av det lenge I barndommen også, men så var det stortingsvalget 2013. Og jeg hadde begynt å lære mer om klimakrisen, og begynt å bli ganske redd. Hvorfor er du redd da? Fordi det her handler om fremtiden vår, om livsgrunnlaget vårt. Altså det ekstremvær, det krig, det fattigdom, det flyktningkriser, det så enormt. Og så var liksom ingen politikere som tok det på alvor. Så for meg var det litt sånn øyeblikk som når man innser at julenissen finnes ikke. Det å skjønne at våre folkevalgte politikere bevisst leder oss mot katastrofe uten å gjøre noe, og det en kynisk ansvarsfraskrivelse. Mm. Og hvis ikke de tok ansvar, så tenkte jeg at da må jeg prøve. Mm. Men altså, du nevnte jo dette her, det veldig viktig at land jobber sammen for å finne felles løsninger. Ekspertene I FNs klimapanel og naturpanel, de forteller jo oss ganske tydelig hva slags løsninger som må til, men når land da skal gå sammen for å sette disse løsningene ut I livet, så tenker landene stort sett bare på seg selv. Du som leder av en naturorganisasjon, altså hvordan prøver dere I natur og ungdom å påvirke de som styrer I Norge for å ta sin del av ansvaret I klimakampen. Og det ganske spesielt I Norge, fordi vår del av ansvaret kjempestor, ikke sant? FN sier det ikke plass til mer olje og gass hvis vi skal nå klimamålene. Norge sier, la oss lete overalt etter mer olje og gass. Mm. Det på en måte vår strategi og politikk. Mm. Så det vi gjør å arrangere demonstrasjoner, skrive leserinnlegg, fotfølge politikere, sånn at lokallagene våre over hele landet I Harstad, Stavanger, Øvre Romerike, Inderøya, ikke sant? At de møter resten av landet. Det hele landet, ingen tvil. Ja, når han kommer rundt. Fotfølge politikere og de med ansvar, hvilket forhold har dere til makta I Norge egentlig? Nei, det litt ambivalent da. På den ene siden så blir vi jo godt kjent og har mange møter. På den andre siden så tenker jeg at du sitter her og har ansvar for min fremtid, og de valgene du tar helt katastrofale. Mm. Og det ganske vanskelig å forholde seg til dem uten å gi uttrykk for det sinne hele tiden. Men man må jo prøve å være litt hyggelig for å nå frem. Ja, men det sinne, Gina, det fikk du jo ganske kraftig uttrykk for. Det var umulig for meg å unngå å lese at du litt tidligere I år, I mai, da ble du arrestert av politiet for å ha lenket deg fast for å bevare Førdefjorden på Vestlandet. Hva det som får deg til å gå til det skrittet? Vi står midt I en klima- og naturkrise, hvor livsgrunnlaget vårt trues, hvor man alltid setter liksom hensyn til profitt og penger over hensynet til fremtidige generasjoner. Og vi skal leve med det her, vi skal leve med de valgene og konsekvensene av de valgene. Og da kjennes det iblant som eneste utvei for å virkelig vise alvor I situasjonen, at jeg er villig til å sitte på glattcelle og få tusenvis bøter for å prøve å skape en forskjell. Da. Ja, for du fikk en bot. Ja, 25 000 kroner jeg skal betale. Så, men hadde det en effekt? Altså, hvor står saken nå? Da, det hadde absolutt en effekt. Det gjør jo at man får internasjonal og nasjonal oppmerksomhet. Og nå sier jo 8 av 10 nordmenn at de imot gruvedumping I sjøen, sånn som de planlegger der. Det fordi vi har klart å sette denne saken på dagsorden. Men saken enda ikke avgjort. De fikk den tillatelsen gruveselskapet fra politikerne, men nå har vi valgt å saksøke staten okay. Som svar. Så det blir veldig spennende. Dette ruller og går. Videre. Shana, det noen I publikum som har noen spørsmål til lederen I Natur og Ungdom? Ja, Gina, det en her som har et spørsmål til deg. Hvordan kan vi barn og unge bidra til en bedre verden? Sykt viktig spørsmål. Nettopp fordi det vi som skal arve dette samfunnet, og fordi vi må leve med de konsekvensene av valgene som tas I dag, så må vi engasjere oss, for det åpenbart at de voksne ikke løser disse krisene på egen hånd. Så det man må gjøre
å bli med I en organisation. Vi mye sterkere når vi står sammen. Det kan være ganske tungt å sitte og prøve å forstå og løse klimakrisen alene. Så melde seg inn, det kan være Natur og Ungdom eller noe annet. Møte på demonstrasjoner, sånn som man gjorde under skolestreikene, ikke sant? Skriv leserinnlegg, snakke med foreldrene sine. Hva skal du stemme på? Hvorfor det? Må vi ta flyreise til Spania, eller kan vi heller ta en togtur til et eller annet kult sted? Altså, det mange små og store valg, og jeg tror at disse krisene løses ikke uten barn og unge. Gina, neste prosjekt helt kort til slutt, neste prosjekt eller neste skritt du skal ta I tiden fremover nå for å si fra til politikerne, hva står på blokka det egentlig? Nå neste uke skal jeg være med og demonstrere rundt om I landet med masse andre ungdommer mot Wisting-feltet, som et svært oljefelt. Det blir verdens nordligste oljefelt hvis det bygges ut, langt opp I Arktis, og det kan vi enda klare å stoppe. Men da må vi mobilisere masse folk, si tydelig fra, legge kunnskapen på bordet, og så håper jeg at politikerne snart begynner å lytte. Da sier jeg lykke til med det, Gina, og så sier jeg tusen takk for at du kom hit. Takk for invitasjonen. FN viktig for å bevare menneskerettighetene og ikke ha krig I verden. Vi trenger FN for fred, rettferdighet og noen som skal ta vare på menneskerettighetene våre. Vi skal være glad vi har FN, for det ofte det eneste stedet vi kan være sikre på at alle land I verden snakker sammen. FN står for internasjonalt samarbeid og for en verden styrt av regler. Det utrolig viktig for alle mennesker på jorden, men det ikke minst veldig viktig for et lite land som Norge. Vi vil ikke ha en verden hvor det bare den sterkeste sin rett som rår, hvor de store landene kan gjøre som de vil. Vi vil ha en verden hvor det finnes regler, ikke minst regler som beskytter små stater og små land, som beskytter menneskerettighetene og som sørger for at vi har internasjonalt samarbeid om de viktigste utfordringene. Hvorfor skal vi ha FN? De gjør jo veldig mye bra for jorda og folkene som bor på jorda. De hjelper folk som I nød og sånn her. Og så har de også bærekraftsmål som kan hjelpe oss med å utvikle jorda I en bra retning. Hva slags forhold har du til FN? Nei, jeg synes ikke noe negativt, men jeg stiller ikke så veldig sterkt der, men jeg vet ikke. Jeg har ikke peiling. Beklager. Ja. Hvordan går det her, Egil? Jo, nå begynner det å få litt form på det da. Skal vi se. Her har vi altså to som vil ha kontakt. Og så skal vi se, så får du liksom kontakt der da. Og da blir det jo liksom, jeg synes jo det blir tydeligere. Der kom fargen. Se der. Og til og med så FN liksom den tydelige, sterke blåfargen liksom. Så bra. Så fin tegning. Det utrolig, jeg blir inspirert. Utrolig fin tegning. Hvordan har det vært, Egil, å tegne på direkten, hadde jeg sagt? Jo, altså, jeg følger med på alt mulig annet, så jeg blir liksom forstyrret av alle de gode innspillene, ikke sant? Men jeg tror at jeg har kommet frem til et resultat som helt ålreit. Mer enn bare ålreit. Det, altså. Hvis du der hjemme har lyst til å teste kunnskapene dine om FN, så kan du gjøre det ved å notere deg Kahoot-pinnen som dukker opp på skjermen nå. Den fører dere til en challenge om FN på elevkanalen NO. Der finner dere også flere av de fantastisk vakre tegningene dine, Egil. Og der finner dere også undervisningsopplegg til de tegningene, elevkanalen NO eller fn.no. Det var liksom det viktigste, kanskje, vi skulle si her. Nå gjenstår det bare å si tusen takk til dere som har sett på. Tusen takk til dere I publikum. Og tusen takk til deg, Egil, for at du har vært med oss I hele dag. Hvordan har det gått, Shanna? Det har vært veldig gøy, og veldig, veldig kult. Egil, har det vært tommel opp, tommel ned? Tommel opp fra Egil. Vi sier tusen takk. Ha det fint. Jeg glad for at så mange elever på skolene med på å markere den. Lykke til med det, og hurra for FN. Jeg veldig glad for at dere bruker dagen I dag til å lære mer om FN. Så, gratulerer med FN-dagen. Ja, vi har jo faktisk en gave her på vegne av oss tre og FN I seg selv. Dette her jo et FN-slips. FN-slips. Vi håper du får bruk for det I en gang I nær fremtid, for vi synes det ganske kult. Du, det skal jeg love deg jeg skal bruke, og så når jeg bruker det så skal jeg få tatt et bilde og så skal jeg sende til dere. Så må vi nå notere ned
Det går jeg gjerne med. Jeg har et NATO-slips som jeg har brukt noen ganger, og så har jeg et slips fra Sjømannskirken, som jeg veldig glad i. Jeg bruker noen ganger. Dette jo helt tydelig FN-slips, så det tror vi kan bruke med stolthet. Tusen takk.